Dette min tredje video i miniserien om størrelser. Og den handler om tre spesielle størrelser, nemlig tid, vekt og fart. I think you ought to do something better with the time than wasting it. If you knew as much about time as I do, you wouldn't talk about wasting it. You only have to whisper a hint to time, and round goes the clock in a twinkling, 1:30, time for dinner. How I wish it was. Vi alle opplever tid. Og siden det finnes mennesker, har vi brukt gjentagende hendelser i naturen til å måle tida. Men fysikere er ikke enige om det overhovedet finnes noe som tid. I relativitetsteorien er tida vevd sammen med rommet, og det finnes ikke noe forskjell på fortid, nåtid og fremtid. Men det finnes hendelser i kvantemekanikk og termodynamikk der tidens retning spiller en rolle. Men det er ikke det som denne videoen handler om. Denne videoen handler om hvordan barn kan sammenligne og måle tida. Det finnes hendelser som uten tvil tar lengre tid enn andre. For eksempel tar det vanligvis lengre tid å lese ei bok enn å se filmen. Oh dear, oh dear, oh dear. I shall be too late. Goodness, this is quite extraordinary. Why is everything so enormous? What can have happened? It's such a large rabbit hole. I'll just take a look inside. Andre hendelser må vi ta samtidig for å være sikkert at de tar akkurat like lang tid. Vaske hender, vaske hender, såpe på, såpe på. Vaske alle fingre, vaske alle fingre, tomler og tomler. Hvis to hendelser ikke kan utføres samtidig, må vi sammenligne indirekte. Jeg vil her for eksempel finne ut om det tar lengre tid å løse tanngram eller et kinderegg. Jeg bruker en selvlaget vannklokke. Det er mindre vann i koppen til tanngrammet. Det tok altså mindre tid å lage tanngrammet. For å måle tid trenger vi en enhet, en hendelse som gjentar seg regelmessig, for eksempel en pendelbevegelse.
Galileo Galilei fand ut at en pendelbevegelse tar like lang tid uansett hvor mye masse den har. Det eneste som spiller en rolle er hvor lang pendelen er, og hvor stor tyngdekraften er. Masse og tyngde er nemlig ikke det samme, selv om vi bruker begrepet vekt om begge deler. Isaac Newton fant ut hvordan tyngdekraft virker, og at det som trekker ned et eple er den samme kraften som gjør at jorda kretser rundt sola. Uten tvil har jorda større masse enn et eple. Hvis objektene ikke er for store, kan vi bruke hendene for å sammenligne dem grovt. Men hvis de har omtrent like vekt, vil det ikke fungere. Da må vi bruke et redskap for å sammenligne dem direkte. Det er det spesielle med vekt, at vi trenger et redskap til og med når vi skal sammenligne direkte. For å måle med vilkårlige enheter må vi ha flere ting som alle har samme masse. Noen ting beveger seg veldig fort, for eksempel et jagerfly. Mens andre ting er treige. Fart handler om å måle hvor lang tid noe bruker på å komme seg fra en plass til en annen. Det er lett å sammenligne fart direkte hvis to biler kjører ved siden av hverandre. Men hva gjør vi hvis det ikke er mulig? Tenk deg at du har en kanin på rommet ditt. Og det er en bjørn i skogen. De to kan du ikke sammenligne direkte. Hvordan kan du sammenligne om disse to går like raske? Du kunne for eksempel lage deg en robot. Hvis roboten er like fort som kaninen, og roboten er like fort som bjørnen, så vet du at også bjørnen må være like fort som kaninen. Det er vel ikke det som vi vanligvis gjør. Vanligvis måler vi tida det tar å bevege seg langs en gitt distanse. Bilen brukte mindre tid på skråplanen, altså hadde det større fart der.